Hei dere alle sammen. I løpet av den siste tida så har vi sett at forholdet mellom Russland og Norge har blitt verre og verre. Faktisk har forholdet mellom Russland og Europa bare blitt verre og verre, spesielt siden 2014, med begynnelsen av konflikten med Ukraina, og selvfølgelig med starten av den storskala invasjonen av Ukraina i 2022. Men i denne videoen så vil jeg se tilbake i tid til den kalde krigen, da forholdet mellom Russland og Norge også var svært spent. Norge og Russland hadde et veldig spent forhold i den kalde krigen, fordi de var på ulike sider. Så Norge var med amerikanerne og Vest-Europa i NATO, mens Russland, Sovjetunionen og Østblokken var på den andre siden. Det jeg skal snakke om i denne videoen er den såkalte Arne Treholt-saken. Så dette var den første store spionskandalen i Norge. Den første norske spionen, som hadde forrådt sitt land. Han forrådte Norge for å selge informasjon til KGB og Sovjetunionen, og satte dermed Norge og Norges sikkerhet i fare under den kalde krigen. Dette var på 70- og 80-tallet, 1970- og 1980-tallet. Så hvem var Arne Treholt? Vel, Arne Treholt var en politiker for Arbeiderpartiet. Han var en embedsmann, han jobbet for eksempel i regjeringen, og han var en diplomat. Han var en diplomatutsending i FN for Norge i New York, hvor han sannsynligvis hadde mye kontakt med folk fra Sovjetunionen, KGB-agenter. Og vi vet at han hadde mye kontakt med KGB-agenter i denne perioden. Han solgte klassifiserte dokumenter til Sovjetunionen. Så klassifiserte dokumenter er dokumenter som av en eller annen grunn er hemmelige for andre å lese, siden det kan sette Norges sikkerhet i fare. Så det kan være mye forskjellig informasjon. Det kan være informasjon for eksempel om svært viktig infrastruktur. Det kan være informasjon om militære. Det kan være mye forskjellig. Så Arne Treholt ble til slutt arrestert for spionasje i 1984. Og han ble arrestert for den kontakten han hadde med KGB-folk. Og han ble arrestert i Wien i Østerrike når han holdt på å treffe en KGB-agent. KGB er forresten på en måte spionasjevirksomheten, hemmelige politiet i Sovjetunionen på denne tida. Så i rettssaken mot Arne Treholt så forklarte Arne Treholt at han gjorde dette for spenning. Han syntes det var spennende å gjøre noe som ikke var lov. Og så sa han at han gjorde det for å åpne forholdet mellom øst og vest. Så han ville skape en kontakt med KGB-folk, med Sovjetunionen, for å skape et bedre forhold mellom Norge og NATO og Øst- og Sovjetunionen. Dette var selvfølgelig bare Arne Treholts versjon, og den er ikke veldig sannsynlig. Fordi Arne Treholt solgte masse gradert informasjon, hemmelig informasjon, norske dokumenter til Sovjetunionen for penger. Men ikke bare til Sovjetunionen, han gjorde det også til Irak. Så det er uten tvil veldig problematisk det Arne Treholt gjorde. Og selv om han sa at disse dokumentene ikke ville sette Norge i fare, så kan vi, for å være ærlig, ikke stole på det Arne Treholt sa i rettssaken i 1984 og 1985. Og han ble dømt for spionasje. Han ble dømt til 20 års fengsel for spionasje til fordel for Sovjetunionen og Irak. Så
spørsmålet var dette et justismord? De fleste eksperter tror ikke det. De synes ikke det. Fordi det var så mye bevis mot Arne Treholt at han hadde solgt gradert materiale i sin rolle som diplomat og norsk embetsmann. Han solgte hemmelig materiale til en sikkerhetstrussel for Norge, Sovjetunionen. Men etter noen år i fengsel, så ble han faktisk benådet i 1992. Mye av dette hadde med personlige ting i Arne Treholts liv. Kona hans døde jeg husker ikke årstallet, men kona hans døde rett før benådninga. Men selvfølgelig, Arne Treholt var ikke en spesielt populær mann i Norge. Han var en landssviker, en forræder. Han hadde solgt Norge til Sovjetunionen. Selvfølgelig var ikke Arne Treholt veldig populær. Så han flyttet til Russland og til Kypros. Og han døde vel i Moskva i Russland i 2013. Så Arne Treholt lever ikke lenger. Men saken om han veldig kjent i Norge. Det nok den største spionsaken vi har hatt i Norge, og en av, sannsynligvis den mest kjente norske spionen for KGB og Russland. Så det var en liten historie om Arne Treholt. Jeg håper dere likte videoen, og så ses vi i neste video. Ha det bra.